3, 2, 1. Ok, er du spent på første dag, eller? Du må jo huske å ikke si du eller deg til dem. Hva skal jeg si til dem, da? Dere skal si deres kongelige høyhet. Se her, da, det er. Vi har en ny elev. Hun heter Lene. Hyggelig. Lena, hei! Det er jo litt spesiell å ha i klasse med deg og kalle og sånt. Men, du er hyggelig. Men du er prins. Kronprins. Alle steiner må snus når det kommer nye folk inn i familien. Spesielt alle jentene du drar inn. Med mobiler og null grenser. Det må være litt sånn pretty woman-opplevelse for deg. Kall meg en hore. Hvorfor bare? Jeg skal ikke bare fortelle det til han prinsen, da. Nå er han gammelt. Da er det offisielt en del av vår årlige hyttetradisjon. Jeg er her for å be deg om å holde deg unna Kalle. Det er ikke jeg som har spredt det der, Ville. Ikke. Men du bare aner ikke hvor stresset det er, og da skal du ikke spre om så rykk dilder som vi skal representere hvem du er, når du ikke aner hvordan noe henger sånn. Og det viser seg at den største løgneren, det er deg. Jeg er ferdig med å leve det. Faen, min jul, jeg prøver på det. Kan du vise hele litt sånn jeg, liksom? Lite glatt og skjulting.